og jeg er en polio-overlevende, det det heter? Jeg har en som sitter ved siden av meg som snakker norsk her. Jeg fikk poliomyelitt da jeg var 3 år, og har vært mer eller mindre frisk. Det omtrent 5, 6, 7, 8 centimeter mellom lengden på beina. Men etter hvert som jeg begynte å bli eldre, så begynte jeg å føle at jeg ble svakere og svakere, og greide ikke å gå med sko, med oppløftet sko. Jeg var veldig tiltrukket til dynamic bracing, fordi at det var ikke bare et støttemiddel, men en måte å lære om igjen å gå på nytt, på en måte å bli sterkere, i stedet for å bare støtte benet mens benet blir svakere og svakere. Og da har jeg gått med The Brace i over 2 år, og benet er sterkere. Jeg synes det er veldig behagelig å gå i når jeg støvsuger og lager middag og stryker og sånne ting, for da står jeg helt rett i stedet for å stå skjevt. Jeg i grunn begynte å lete etter dette fordi at jeg hadde veldig vondt i knærne, og det er helt forbi. Det har jeg ikke lenger, for nå står jeg på mer riktig. Så for meg har det vært en absolutt oppmuntrende erfaring, og jeg langt fra å være ferdig, men jeg fortsetter. Good.